Velkommen til Røros. Velkommen til en ny vlogg. Dette er første gangen jeg sjekker inn med dere fra hotellrommet, alene. Jeg har nå vært og spist middag. Det var rent kjøtt og grønnsaker og en liten dash med dressing. For min del. Også at det eneste jeg spiste av karbo, hvis man kan kalle det, var flatbrød. Og for å si sånn, jeg er mett og god. Jeg har bestemt meg for at jeg skal spise middag i dag, frokost i morgen og middag i morgen. Så skal jeg faste på, og så skal jeg spise shake til frokost på søndag. Og så skal jeg spise... Nei, og så skal jeg ikke spise fra klokka 3-4 på søndag til jeg skal på legetimen, eller sykepleiertimen, på mandag. Så det som er at jeg trodde jeg hadde time til sykepleier klokka 13.30 på mandag. Det stemte ikke. Jeg hadde klokka 10. Så det passer egentlig litt bra, for da kan jeg på en måte, da trenger ikke gå så lang tid for at jeg faktisk får et måltid på mandag. Og på mandag så har jeg the biggest cheat day of them all. Sånn at jeg skal på Burger King. Jeg skal spise lunsj med mamma, kanskje. Jeg skal... Spis ostepopp til kveldsmat. Det gleder jeg meg til. Nå skal jeg gå opp og være sosial igjen. Så vi snakker senere. Jeg sjekker inn med dere senere. Hva er det? Ja, da er det dag 2 av Røros. I dag har jeg spist frokost, og jeg spist lunsj. Og jeg skal spise middag. Og det er veldig godt. Men det er også veldig lite mat. Det er veldig... Hva skal jeg si? Det er veldig nøye gjennomtenkt hva det er jeg velger å spise og ikke da. Så nå så sitter jeg hos stesen min. Skal du si hei? Hei. Og bare slappe av på hotellrommet. Samboeren er på vei fra Røros by. Vi ble kjørt. Vi skal på middag til 6:30. Og da er det 3-retters som står på menyen. Og i dag så har vi vært og badet i bassenget. Og jeg har snøbadet. Jeg har duppet hele kroppen min og rullet meg rundt i snøen. Og så hoppet i et utebasseng. Som selvfølgelig var oppvarmet. Så vi har koset oss masse. Og vi koset oss skikkelig her. Det er en opplevelse egentlig å være her. Så i dag så er det indrefilet av reinsdyr, tror jeg, som skulle stå på menyen. Jeg skal etter hvert her nå begynne å sminke meg og ordne meg og sånn. Men inntil videre så skal jeg redigere denne videoen, og så skal jeg bare slappe av sammen med pjokken min borte her. Han ligger og koser seg med iPad. Guri meg for en vakker plass. Herlig hotell, god mat. Og
Jeg kjenner jeg blir skikkelig avslappet av å være her. Ja. Du er enig? Ja. Ja, det er bra. Da var vi ferdig med dag 2 på Røros. I morgen så skal vi hjem. Vi hadde egentlig utsjekkstid fra klokka 11. Men vi fikk utsatt det til klokka 1, sånn at ungene fikk lov til å bade lenger. Var ikke det bra? Jo! Så det skal vi gjøre i morgen. Vi skal bade, eller ikke jeg da. Jeg har badet nok i dag. Snøbadet, oi oi oi. Som dere så i de forrige klippene, så har vi hatt det utrolig fint i kveld. Det har vært en kjempetrivelig kveld med masse god mat, og god drikke, og god stemning. Så det er litt kjedelig at vi skal hjem i morgen. Det er det virkelig. Kunne jeg tenkt oss å være her til mandag, for å si det sånn. Men det er noe skole og alt mulig rart, og så skal jeg jo til sykepleier på mandag. Så det er faktisk under 36 timer igjen. Og i morgen så blir jeg kanskje den hardeste dagen av all, for i morgen så skal jeg kun spise frokost, og så skal jeg faste etter det. Jeg skal nesten ikke drikke noe vann, jeg skal nesten ikke røre, brus, ingenting sånn. For da er det siste dagen, og da er, hvis det ikke går noe, så er alt håp ut, kjennes ut som, men det løser seg vel. Så, ja. Nei, nå skal vi snart legge oss. Jeg skal bare redigere inn de siste klippene her nå, og så får dere være med oss på hjemturen i morgen. Kanskje jeg tar også ferdig en tur i bassenget og tar og... Tar dukkert? Nei, jeg skal ikke ta en dukkert. Jeg skal bare ta og høre om det er noen som vil at de skal filmes mens de snøbades og litt sånn. Jeg tror kanskje onkel vil ha det. Så det skal vi gjøre. Så det blir bra. Men nå er det natta. Eller snart... Så vi snakkes i morgen. Siste dag på Røros. Nå er vi pakket ferdig. Vi har hatt en sen utsjekk. Det er litt kjedelig at vi skal hjem nå, kjenner jeg. Skulle jeg tenke meg å være her en dag til. Men uansett. Jeg har så vondt i skulderen min. Jeg må jobbe litt med meg selv, kjenner jeg, for at jeg ikke skal la det gå inn på meg. Så, ja. Men nå skal vi snart sjekke ut, ja. Og så skal vi kjøre hjemover. Det er dritfint å være ut. Bare se her, da. Se hvor fint det er. Åh, helt nydelig ut. Jeg har spist frokost, og er i gang med fasting. Så nå skal ikke jeg spise før klokka 11 eller noe sånt i morgen. På morgenen, ja. Det har vært en kjempefin helg. Koset meg. Jeg tror kanskje jeg har spist litt for mye. Jeg skal være ærlig og si det. Men jeg stiller meg på vekta når jeg kommer igjen. Og så skal jeg stille meg på vekta i morgen for å se fortsatt. Så vi får se. Men nå har vi i hvert fall pakket det meste. Der er en bag. Der er en bag. Og der er en bag. Så da gjelder det egentlig å bare... Her snart. Skal bare en liten tur inn til svigermor. Og inn til dem. Og så skal vi si ha det bra, Røros.
Da skal jeg runde av denne vloggen her. Vi kom hjem. Jeg gikk på vekta, og jeg var bare 400 gram mer enn hva jeg var når jeg for. Så 134,1. På vekta på sykehuset så må jeg være 134,5. Og nå holder jeg på faste, og det er grunnen til at jeg sitter inne på soverommet her, fordi min kjære mann og sønnen hans, altså min stesønn, de har kjøpt seg mat. En skinkepizza. Og en kebab-tallerken. Så kan jeg si sånn at jeg... Det er så rart, egentlig. Nå skal vi bli litt djup her. Fordi at jeg har jo hatt en avhengighet for mat. Jeg har jo vært veldig... Jeg er jo veldig glad i mat, veldig glad i god mat, gode smaker, gode sammensetninger og sånn. Og... Jeg kjenner at nå... Den følelsen jeg sitter med nå, den skremmer meg så galt. For sånn som jeg føler nå, så har jeg liksom kunnet tenke meg bare tøgd i den maten. Og bare drete i hele prosjektet mitt. Det er sant. Det er helt idiotisk å gjøre det. Og det skal ikke jeg gjøre heller, selvfølgelig ikke. Aldri i verden. Om samboeren min har kommet til å tillate det. Akkurat nå så kjennes livet jæklig urettferdig. Men. Det er nå bare slik det er. I morgen skal vi på Burger King. Guri meg, det skal bli godt. Klokka 10 i morgen så avgjøres alt. Jeg gleder meg veldig. Jeg skal ta og dokumentere dagen min i morgen. Fra jeg står opp til jeg går og legger meg. Den vloggen kommer sikkert opp på tirsdagen, regner jeg med. Guri meg, det her kjennes så urettferdig. Sitte og spise. Han ser på stjen, og så stesen min. Han sitter inn på soverommet sitt og spiser pizza, faktisk. Fordi at han sitter og spiller PlayStation. Det hadde han gledet seg på til når han kom hjem fra Røros og spiller PlayStation igjen. Så han fikk et lite unntak i dag av å spise pizza på soverommet sitt. Yeah. Parenting done well. Og så barn sitter på stua og ser dokumentar om Metallica mens han spiser kebab. Nei, nå altså. Nå må jeg slutte å snakke om mat. Jeg blir sulten. Jeg er sulten. Oi, her går jeg. Håper dere har likt denne vloggen her. Si fra hvis dere synes at det er artig å følge med på hva jeg holder på med. Og om det er noe annet dere kunne tenkt dere har skjedd, eller om dere har noen spørsmål, eller hva som helst, må dere bare si fra. Da vil jeg bare si tusen takk for tiden. Og så sier jeg.